Breivik og mange andre på den høyreorienterte fløyen har et også den perspektiv som blant annet inspirert av Batuors teori om den store konspirasjonen som sluttelig vil islamisere Europa. På den venstreorienterte og eller islamistiske siden er det tilsvarende teorier om eksistensen av en verdensomfattende bevegelse for bekjempelse av islam, en verdensomfattende bevegelse som har gjort opphav til en hel industri, til islamofobi-industrien. Her dreier seg åpenbart om høk over høk, eller konspirasjonsteori over konspirasjonsteori, der snikislamisering av de europeiske samfunnene står i kontrast til snikislamofobiseringen av de samme samfunnene. Og det ironiske er at det konspiratoriske grunnelementet i begge virkelighetsbeskrivelsene er en kilde til inntekt for mange grupperinger, også finansiert med offentlige midler. Boka «The Islamophobia Industry» av Nathan Lean beskriver fenomener som nok har elementer av sannhet i seg, men som ser verden med en konspiratorisk virkelighetsforståelse, men med motsatt fortegn i forhold til Arabia-teorien. Snikislamiseringsteorien og islamofobiseringsteorien utgjør viktige drivkrefter i polariseringsprosessen i Europa, en prosess der disse konspirasjonsteorien dyrkes og forsterkes gjennom en rendyrking av synspunktene om tiltagende slik islamisering og synspunktene om at det i realiteten ikke er noe problem med innvandring og integrering av muslimer. Slike forestillinger er syke, islamofobiske tanker som en hel industri er med å understøtte. Og konsekvensene for folk flest ser og erkjenner at det eksisterer en del problemer med innvandring og integrering, og derfor tror de mer på de som overdriver enn de som underdriver problemene. Dessuten synes ikke folk flest at det er noe hyggelig å få en diagnose som tyder på at de ikke er ved sine fulle fem. Således forsterkes høyredreiningen i samfunnet, og de fascistiske, inspirerte kreftene kommer på offensiven. Islamiseringsideologien og islamofobi-ideologien har til felles det ekstreme og totalitære tankesettet som klart og entydig deler verden i oss og dem. Og begge spiller på frykten som en viktig ressurs for å nå frem med sine ideer. Konspirasjonsteorier er som siamesiske tvillinger. De er gjensidig avhengige av hverandre. Kampen om ytringsfriheten er et godt eksempel. Mens islamofobia-tilhengerne oppfatter Rushdies bok, karikaturtegningen, brenning av Koranen og dårlige filmer om profeten, som ledd i en koordinert strategi som ulike høyreekstreme grupperinger, eksempelvis det kristne høyre i USA, står bak, oppfatter tilhengere av slik islamiseringsteorien det sinne og alle voldsepisoder som fulgte i kjølvannet av de nevnte ytringsepisodene som koordinerte hendelser som må ses som et ledd i muslimenes globale kamp for først å erobre Europa og sin verden. Noe sannhet er det i begge verdensanskuelser, og mye overdrevet frykt, som dessverre kan føre til grusomhet, som fører til mer frykt og mer grusomhet. I denne infantile og sterkt følelsesbetonte eskaliseringsprosessen blir ytringsfriheten en taper. Med mindre mange nok, lenge nok, står opp og kjemper for den desidert viktigste av alle friheter i ethvert samfunn som har dekket de elementære menneskelige behovene.